hjertelig velkommen til Kosekveld med Carl og Bjørn. En litt special kosekveld i dag. Ja, special edition kosekveld. Ja, de som har fulgt deg og meg lenge vet kanskje hva de står og ser på. Ja, veldig lenge. Eller sitter og ser på forhåpentligvis. Ja, kan stå. Ja, det er litt kjedelig å stå og se på kosekveld. Ja. Men dette er da Roomies. Det er det. Et, som det står på skjermen, et forsøk på en sitcom av meg. Ja. For 6 år siden. Ja. Før Level Up, før VG. Før alt det folk kjenner oss for nå. Ja. Og vi tenkte i dag, i en very special kosekveld, kunne vi gå tilbake og mimre tilbake på gamle dager. Ja. Så det skal vi gjøre i dag. Vi skal se gjennom hele Roomies. Oi, sorry, ja. Og lage commentary track. Rett og slett. Og siden det en såpass kort serie, altså du kan jo se hele Roomies på mindre enn tida du bruker på å se en episode av Kosekveld. Ja. Som er litt deprimerende med tanke på hvor lang tid vi brukte på å lage det. Ja, men så tenker du også på litt med hvor mye mer jobb det var å lage Roomies enn å lage en episode med Kosekveld. Ja, ja, men det er det jeg mener. Og ja, sånn ja. Ja, jeg tenkte veldig bakvendt. Ja. Men jeg har ekstremt mye kviser der. Jeg ser ut som noen har skutt meg i panna med en hagle. Ja, ja, men jeg også har kviser her. Ja. Så det er, dette er ikke helt ferdig med puberteten mens vi jobber med Roomies. Nei. Jeg hadde håret fortsatt da. Ja. Det har jeg skrantet litt siden sist, som jeg har snakket om. Ja, det har du kanskje. Så, men jeg så opp gjennom Roomies, ja. Her om dagen, helt tilfellig faktisk. Ikke okay. Fordi det var planlagt her, men dukket opp. Jeg har heldigvis ikke blitt feitere, tror jeg. Nei. Så... Nei, vi kan jo prate litt om det når vi kommer inn i episodene. Ja. Men det er jo litt morsomt hvor forskjellig vi ser ut for hver episode. Ja. I hvert fall de tre første. Nei, det er vel 2 og 4. Altså, det er vel 1-2 som har spilt inn, og så ble 3-4 spilt inn nesten et år senere. Ja. Men bare sånn siste ting før vi starter. Ja. Vi får sikkert spørsmål om hvor Ole er. Ja, han er der, midt på skjermen. Han er på skjermen. Jeg får stadig spørsmål om hva som skjer med han. Han har egentlig bare sluttet med YouTube. Ja, tror jeg. Det er noen år siden jeg pratet med han nå. Ja, samme her. Men jeg tror han fant liksom ut at YouTube var kanskje ikke store. Nei. Så det skjer jo. Det er ikke alltid man fortsetter å være på YouTube. Hvis det ikke falt helt i smak. Nei, det er ikke alle som elsker YouTube. Nei. Så han falt litt bort. Ja, det er kanskje heller vi som er rare som ikke har gitt oss etter så mange år. Ja, jeg føler nesten at jeg har gitt meg. Sånn nesten. Ja, på solo-kanalen. Ja, sånn generelt. Jeg er bare innom her og der. Ja. Men, Det er hyggelig at du er med på Kosekveld. Ja, det synes jeg er veldig hyggelig å være med på Kosekveld. Ja, det er hyggelig. Skal vi kjøre på? Ja, skal vi det? Vi kjører på. Hvis folk fortsatt er her, ja. Så nå skal vi begynne å se på. Vi skal begynne å se på nå. Så da pauser vi hvis vi har noe viktig å fortelle. Det blir litt kanskje. Ja, litt høyt. Sånn. Det er meg. Det er Bjørn, vet du. Det er kult skjegg på det, vil jeg. Ja. Her er det Ole, som er den blie i serien. Ja. Og jeg som er litt den der... Den fleibre, energidrikk-avhengige figuren. Så jeg som har laget intro-musikken. Ja, det er det der du som har spilt den. Ja. På gitar. Og her kommer da... Hei! Bjørn inn. Eftas, ja, med Ole. Her pauser jeg, fordi ser du i vinduet der? Ja. Der står jeg. Det ser jeg faktisk ikke. Jo. Nei, du ser det tydeligere etterpå. Men, ja. Men der kan du se jeg som står og filmer. Dette er for så vidt gamle leiligheten til Carl på Anker. Ja, dette er... Kan ikke kalle det en leilighet engang. Rommet kan han ha på Anker. Ja, dette var en hybel på 18 kvadratmeter. Ja. Det var leilighet 301 på Anker studentbolig. Ja, det er du som er... Bjørn her, ja. Jeg som er nye... Jeg savner en jakka, dess. Ja, hei. Ja, det var hyggelig. Jaså, yes, så er dette som er den nye heimen. Det er faen ikke lett å finne seg leilighet i denne byen her nå, så det skal være sikkert og visst. Jaså, nei, du får komme. Du har liksom litt sånn forskjellige characters med som står der ute. Ja, jeg har det. Det er jo hjemmekoselig her da. Dette er stua går litt ifra. Ja, det kan jeg jo forstå. Hvis vi pauser litt, ja. Så kan man bare si at dette er gjort veldig lite skuespill før det her. Ja. Og det er første gang, bortsett fra en musikal jeg var på videregående, hvor jeg ble regissert. Ah, ja. Hvor jeg fikk beskjed om hva jeg skulle gjøre. Mm. Det likte jeg ikke. Nei. Men holdt ikke det imot deg, tror jeg. Håper jeg ikke. Nei, jeg tror ikke det. Jeg husker at det første take-et, ja. Så ble du gradvis mer og mer Narvestad mens du sto der. Så da måtte vi ta den på nytt. Ja. Men ellers så var du veldig flink, altså. Jo, takk. Så, jeg synes det. Men dette er da du som kommer inn. Du har sett en annonse på dagfinnfinn.no. Ja. Og har nå kommet til huset, eller til rommet for første gang. Til kuse. Rommet mitt, Anna? Nei, altså, vi bor her alle tre. Ja, men faen, det her er et lite rom. Men rommet er ikke større enn det der. Nei, ja, det er så lite. Det er ikke kameratriks. Nei. Jeg står i den lille senga, så får du den store senga sammen med Carl. Og der har vi meg. Ja. Mornings.
Det er ikke Burn, Rosa Burn. Ja, Rosa Burn, og den savner jeg. Ja. Det var den beste Burnen. Ja, jeg savner mer den Burnen som kommer senere, som ikke er Burn, men som er Urge Intense. Ja, her må vi stoppe. Ja, den brukte vi lang tid på. Ja. Du brukte lang tid. Ja, for dette er Photoshop. Mm-hmm. Her står det, kan jeg til og med bruke musa for å vise frem, det er litt nice. Her står det dagfinnfinn.no, ja. Eiendom. En vits vi lo alt for mye av. Ja, jeg vet ikke hvorfor vi syntes det var så morsomt, men det var veldig morsomt. Leie per måned 5000. 15000. Nesten 50000 i depositum. Ja, det var høyt depositum. Leilighet. Ja, her står det. Ja, soverom, ja. Primærrom. Ja. Den hadde jeg glemt. Først og fremst nyoppusset heis var jeg veldig fornøyd med. Ja. For det var liksom ingenting fint å si om selve leiligheten, så vi må beskrive heisen. Og det skal sies, den har jeg faktisk printet ut, så det er ikke noe sånn nymoten CGI. Nei, nei, dette er et ark. Ja, vi lagde film old school. Ja, det gjorde vi. Jeg merker også når jeg ser det her nå, mm. at jeg er ikke så fornøyd med klippinga. Det vil si jeg er veldig lite fornøyd med klippinga. Ja. Hvis jeg hadde laget det her nå, så hadde jeg klippet det helt annerledes. Ja, fordi det husker jeg tenkte når jeg så på det her om dagen. Mm. Vi har sett NoScope. Det er jo både NoScope og det her, så er det jo ikke til å legge skjul på at det er du som har gjort mesteparten av jobben. Nei. Og jeg synes Rumius var bra da, men jeg så det igjen nå, så tenkte jeg, han Carl har lært litt gjennom året. Har utviklet meg litt, så det, altså. Det er jo positivt, da. Ja, det er litt hyggelig å se det. Ja. Det tenker jeg ofte på når jeg ser gamle ting, at mye er som ikke var så bra. Ja. Så det føles jo litt sånn å se Rumius nå. Det blir bra, vet du. Ikke tenk på det med senga. Carl sover ikke, han. Han sover ikke? Nei. Aldri liksom? Nei. Og det har ikke masse bivirkninger? Nei, nei. Du, Carl! Hæ? Kan ikke du hente et glass vann til nye roomien vår? Åja, jeg kan ikke det nå. Her er en sånn fin detalj. Det er for det er tomt for kaldt vann. Det er tomt for kaldt vann. Ja. Og det er bare varmt vann i springen. Det var varmt. Og det høres kanskje rart ut, men det var sånn det var på Anker. Ja, jeg har faktisk også hatt det sånn en gang. Ja. At det bare var varmt vann. Ja, og det er veldig rart. Ja. Det skal liksom helst være omvendt. Det er vel hvis et rør ryker, ikke det andre. Drit i gryta. Ja. Skal jeg bæsje i den? Den, stopp der, for det take ja. Brukte vi. Da var jeg sint på deg. For det var kanskje 50 ganger. Det var mange takes. Ja, og du var aldri fornøyd. Nei. Jeg var alltid fornøyd. Ja, fordi du la trykk på forskjellige ord. Ja. Og jeg tror jeg ville at du skulle legge trykk på den. Skal jeg bæsje? Nei, du skal trykke på bæsje, og det likte ikke jeg. Trykk på bæsje, det var sånn det der. Skal jeg bæsje i den? Og det fikk jeg ikke til, for det synes jeg var unaturlig. Ja, for jeg ville ha trykk på to ord. Skal jeg bæsje i den, ikke sant? Ja. Mens du la ofte veldig trykk på den. Ja. Så da ble jeg sånn... En gang til. Ja. Så det har vi jo tabbefilmet alle de gangene du... Ja. Jeg mener fortsatt at det burde vært trykk på den, altså. Ja. 6 år etterpå. Comment, like, subscribe på... Hvilket ord synes du skulle vært lagt trykk på? I skal jeg bæsje i den? Skriv en kommentar og vær med i trekningen av en like. En like, ja. Fra Level Up-kanalen. Ja, og fra min, og fra din personlige. Ja. Tre likes. Skal gjøre det jeg ferdig, ja. Nei, vi pleier å grave den utenfor her. Dette her er Photoshop-a. Ja, det ser vi. Ja, det er ikke en ekte skjære. Nei. Så ingen trenger å bekymre seg over at vi har drept noe dyr her. Så dette var på vinteren. Ja, jeg liker også at det er jo egentlig bare møkte snø. Ja. Ja, for snøen er også lagt på etterpå. Eller snø. Fant du snø foran et gjære? Nei, det var snø. Snøen er ekte. Ja, er gjære bak ekte også? Ja. Ja, ok, for det ser faktisk litt photoshoppet ut. Ja, det gjør det. Det ser ut som det er layers der. Mm. Nei, det er bare skjæra som er lagt på. Ja. Nei, jeg ser liksom ting som er så gammelt. Jeg tror jeg var søtere før. Det blir koselig. Ja, det var det, men du er kjekkere nå. Er det? Og jeg tror du vinner mer på å være kjekk enn å være søt når du er fylt 30. Ja, kanskje. Og den t-skjorta mi, ja, det er jo... Vi kan godt prate om klær. Ja. Du kan pause ja, der, for det er klær, for dette er gamle introen. Ja, for gamle introen. Nå er episode 1 ferdig. Ja, nå er episode... Ja, fordi det var litt irriterende. For når vi skulle spille inn første gangen, jeg tenkte jo ikke over klær. Nei. Så jeg bare kom med noe, jeg. Ja. Og det ble jo da til det faste kostymet. Ja, da måtte du ha på deg det resten av serien. Ja. Mm. Så, ja. Ja, fordi min t-skjorte, den er jo det er en offisiell Earthbound Ness t-skjorte. Den er offisiell, ja. Ja, eller offisiell, den er vel fra... Nei, den er ikke offisiell, den er fra Fangamer. Ja, ok. Så er den vel teknisk sett ikke offisiell, men... For jeg trodde det var bare en t-skjorte du hadde kjøpt fordi han var lik den Ness t-skjorta. Ja, nei, det er en fan t-skjorte. Ja. Så okay. Earthbound merch i serien. Da kjører vi på. Kjører på med episode 2. Episode 2. Som heter? Og den heter... Taco? Pizza. Pizza var det. Pizza heter den.
Der er barbert meg, gitt. Ja, jeg ser, alle sammen ser litt forskjellig ut her. Du har kortere hår, Ola har skjegg, og du har barbert meg. Tre av oss som spleiser. Nei, fire. Fire? Ja, René er også med. Bare René. Nei, hva heter han igjen? René. René var det? Ja. Han var en venn av Ole? Ja, og meg. Å, nei, ja. Han var kjæresten til en venninne fra folkeskolen vår. Sånn var det. Sånn vi ble kjent med han. Han er fra Boston. Ja. Så han er... En Americaner. Han er en American man. Ja. Han er vel opprinnelig meksikansk. Og han bare var der den uka. Ja. Så derfor så bare, ja, vi putter han inn i roomies. Ja, det var litt gøy. Men resten av den scenen som kommer nå er veldig random. Ja. Jeg vet ikke hvor mye av det som er morsomt. Det er bare veldig, veldig random. Hvem er René? Nei, meksikaner som vi fant. Han må flytte ut i morgen, så det ikke noe stress. Hallo. Yes. Men hva skal vi ha på? Jeg skal ha pepperoni i alle fall. Ost og skinke, synes jeg... Jeg leser ned en norsk ordbok. Hva synes du? Yeah, sure, sounds great. Jaså, så du snakker norsk, altså? Det er akkurat den setningen der, husker jeg kommenterte det. Ja. Jeg føler fortsatt nå, jeg høres veldig sånn mot i brøstet rasist. Ja, du gjør det. Jeg sier, snakker norsk, altså? Ja, det, jeg altså tenker på det hver gang jeg hører det. Det, sånn, det høres litt ut som du er i sånn... Litt skeptisk, jeg vet ikke. Ja. For det var ikke sånn jeg tenkte det da vi skrev manus. Nei, det ble veldig sånn. Det ble litt sånn. Så vi må bare si det da, at vi endorser ikke rasisme. Nei, vi gjør ikke det. Eller roomies, for den saken skyld. Nei, gjorde ikke det da, gjorde ikke nå. Nei. Men det som var poenget, eller det som var det vi prøvde å få fram her, det var at René forsto Ole sin norsk, men ikke din. Ja. Det tror jeg ikke kom helt tydelig fram. Nei, for det skjønte jeg først nå. Ja, fordi han sier alltid what til deg, ja. Uansett om du snakker norsk eller engelsk. Så kommer jo igjen etterpå. Ok, for jeg trodde det bare var en sånn act of randomness igjen. Ja. At det var enda en sånn. Ja. Nei, det var en tankebakk. Ja. Her har vi lagt på gammeldagse telefonlyder. På mobiltelefon? På mobiltelefon. Det min første smartphone, den var der. Velkommen til Nam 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 Pizza Hus. Her har vi green screen. Takk for at du bruker telefontjenesten vår. Ja, jeg skal holde den. Akkurat nå er det mange pizzasurtene på linjen, men ikke legg på. Du vil snart få svar. Du er nummer 14 i køen. All by myself. Er det morsomt? Nei. Det er ikke så morsomt. Den er ikke dårlig heller. Nei, altså det er liksom... Det er carrot plant. Ja, det er carrot plant. Også veldig random. Ja. Hvor han gir deg en gulrotplante, fordi det var liksom hans ting. Ja. Og du sier thank you, han sier what. Ja. Fordi han heller ikke skjønner din engelsk. Så kommer liksom ikke helt tydelig fram. Men den telefongreia, det var sånn, det var veldig morsomt i hodet mitt. Ja. Sånn, se for deg hvis sånne automatiske stemmer på telefonen egentlig ikke er automatiske, ikke sant? Ikke fullt så morsomt etter at vi filmet det. Det er det eneste på kameramann. Ja. Det var første og eneste gang i Rumus, tror jeg, at jeg er kameramann. Ja. Nye impulser og litt mer samverd når Bjørn kom inn. Ja, men synes du det var dårlige impulser med meg? Hæ? Nei, nei, nei. For jeg kan sikkert flytte ut hvis du heller vil det. Hæ? Jeg kan bo opp i treet. Nei da, Carl. Det er bare kos å ha det her. Ja, det er jo greit. Det var sånn veldig, fordi det der er en vits. Gå litt frem til, 5 sekunder, og så stopper du. Ok. Sånn, det er vi her, Carl. For det var en vits som ikke ble veldig godt med, som du la sykt mye emphasis på, ja. Og pratet veldig mye om. De jævla øreproppene. Ja, for det vil jeg få fram, at jeg brukte hele veien til butikken, ja. På å prøve å løse opp i knuta på øretelefonene. Og når jeg endelig fikk løse den opp, så var vi fremme. Ja. Det kom ikke så tydelig fram. For å gå litt tilbake. Jeg vil godt gå litt tilbake. Fordi en ting, jeg husker ikke om det kommer først fram her, det er at jeg har litt sånn superspeed. Fordi jeg er jo høy på energidrikker konstant. Ja. Jeg var veldig happy med at vi fant... Ut, hæ? Det treet. Ja. For ideen her var at jeg har bygd alt det mens Ole pratet. Og var det det? Jeg trodde det måtte bare løpe bort av det. Sånn veldig fort. Ja, det også. Men jeg tenkte jeg også hadde bygd det da. Ja. At jeg kan bo her, jeg begynte å bygge liksom. Jeg vil bare høre det nå. Bare... Jeg kan gå opp i treet. Ja, for det var min idé, husker jeg. For egentlig så skulle du skrike. Ja. Og så sa jeg det er mye morsommere hvis du bare prater normalt. Ja, det kan stemme. Det er credit. Ja, det var... Credit where credit is due. Det var smart. Det er min kreative på den her. Jeg har ikke bidratt så mye kreativt på den her. Litt har du bidratt. Dette her også er sånn... Det synes jeg er litt sånn søt. Ja, den er egentlig ganske morsom. Mm. Fordi etter å ha jobbet i kundeservice i mange år... Folk er så dumme. Ja. Og det blikket til Ole der er veldig bra. Hvis jeg spoler tilbake, kan vi bare frise på det blikket. Ja, vet du.
Der. Det er, ja. Det er, jeg tror det er et blikk alle kjenner seg igjen i. Mm. Det er, ja, det er, det er ikke sint, det er ikke skuffet, bare sånn, faen skjer nå? Ja, faen, hva gjør vi nå? Ja. Ja. Her, det, altså, det at osten har byttet plass, ja, ja, det er nok til å sette oss totalt ut av spill. Så da vet vi ikke hva vi skal gjøre lenger. Som er litt artig med å tenke på hvordan de bor. Ja. Hva faen? Nei, vi fant ikke noe ost. Det ble polarbrød. Stikker du og kjøper meg pølse? Du har noen fine sånne oppgitte. Ja. Og så er det en søt slutt på den her. Fortsatt turt ned. Det er koselig. Det er koselig. Her er det ny intro. Ny intro. Nå har jeg fått mer quizzer. Mer quizzer. Det tror jeg også har på mitt bilde. Ja, da, jeg liker quizzer her også. Men altså, den panna min der er ekstrem, liksom. Er det så ille? Ja. Jeg merker sikkert mest selv. Men, så jeg ser det jo, men... Fint, det der... For nå har jeg kløpt meg også. Ja. Og fått tilbake litt skjegg. Ja, ja, for det, håret og skjegget ditt er jo totalt forskjellig i de tre episodene vi har sett nå. Ja. Dette er jo da episode 3, som handler om jenter. Ja. Her prater dere om hva slags jenter dere liker. Ja. Like jenter som er litt sånn lave, egentlig. Litt små, liksom. Hvorfor det? Nei, større tiss. Bjørn? Hæ? Der, jeg vet ikke om kommer den vitsen fram. At når han sier større tiss, så betyr det at han føler at han har større tiss fordi jenta er lavere. Jeg tror det. Jeg tolker det i hvert fall sånn. Men ja, nå har jeg jo vært med på tingen. Og visste hva jeg tenkte på en måte. Der, ja, har vi også verdens beste energidrikk som noensinne har vært på markedet. Ja, der er Urge Intense. Urge Intense, Red Sting. Den var god, den. Den smakte sånn flytende sånn ting man fikk i godteri før. Mm. Jeg kan ikke huske hva det var. Det var en sånn pakke, og så var det sånn gelé-ting oppi. Det var blant annet noen Turtles-greier, husker jeg. Ja. Nice. Alle de gode energidrikkene er borte, altså. Ja, det er det. Veldig synd. Kanskje det er helsedirektoratet som prøver å få oss å drikke mindre energidrikker. Ja, kanskje. Jeg har noen gang tenkt på, liksom, kanskje jeg var i ferd med å drikke for mye energidrikker. Ja. Så det var Cosmic Intervention. Ja, fordi jeg har vel egentlig kuttet energidrikker helt. Ja, jeg også har mer eller mindre gjort det. Det hender før en stream at jeg kanskje tar en Red Bull. Ja. Men det er veldig sjelden. Det hender på Red Bull tidlig på morgenen hvis jeg må gjøre ting. Ja. Men... Ja, for jeg var sånn morgendrikker, jeg ble litt avhengig av det, på en måte. Mm. Ja, så ble det litt det. Så det er skummelt. Det er litt skummelt. Jeg bare lurte på om jeg kunne få senga i natt. Ja, men du sover jo ikke. Jeg får besøk av kjæresten. Har du dame også? Ja. Nå har du tatt av brillene, du hadde brillene i forrige episode. Sleng meg på gulvet, jeg vet ikke om du sover på seg, så det går bra. Hva er det du heter igjen? Mia. Ja. Og her, en liten detalj. Ja. Apropos det. Som veldig få kommenterte. Men jeg har en ny energidrikk i hvert eneste bilde. Ja, det er sant! Så der ser du at det er en sånn hvit og blå burn. Ja. Så vi går litt tilbake. Der har vi Urge Intense. Der har vi grønn Urge Intense. Ja, ja. Litt ut av bildet. Fint nå. Apropos det, hvordan jenter liker du, Akal? Og der har du hvit burn igjen. Hvit burn. Jenter. Men når er det kommer? Nei. Rosa. Oi! Men det var ikke tenkt å gå sånn. Nei. Og så her har vi nervøsen kaffe. Ja, for det er litt... Er det fordi du er litt mer sånn... pen? Ja, for nå har jeg pyntet meg. Ja. Fordi kjæresten kommer, ikke sant? Så jeg har på meg blazer, og drikker nervøsen kaffe i stedet for energidrikk. Ja. Akkurat den scenen der, uhorvlig dårlig skuespill fra min side. Synes du det? Ja. Altså, vi er ikke sterke noen av oss. Nei, det er ikke akkurat det. Det er sånn... sånn hvordan har dårlig skuespill 101, nesten. Akkurat på turten der, synes jeg. Ja, vi er ikke proffe, for å si det sånn. Nei. Det skal vi ikke si. Nei, vi får vel ta og stikke ut litt vi da. Så turtelduene får litt privat. Spiller både DS og PSP? Ja, det er koselig. Som om folk noensinne har spilt PSP. Shots fired. Ja, den var under beltestøvet nesten. Hvem da? Ja, Carl og Mia. Det er ikke Emmy-nominasjon på meg, altså. Nei, men det er ikke det. Altså, jeg synes ikke du er verre enn oss. Edderkoppkabal. Ja. Edderkoppkabal.org. Det her var ideen til en av dere. At i stedet for at vi skulle møtes i World of Warcraft, så hadde Mia og jeg møtt hverandre på edderkoppkabal.org. Ja. Det er mulig det var deg. Ja, jeg er litt usikker faktisk. Ja. Jeg synes det ikke er så morsomt, så da velger jeg å tro det var Ole sin idé. Ja, ok. Nei, det var sikkert det var. Nei, jeg synes det er litt morsomt. Ja, da var det min idé. Nei, vet du, jeg husker faktisk ikke. Nei. Hvem sin idé det var? En av deres. Ja, men her var ikke du med?
Jo, jeg var der. Var du til stede? Ja, men det var Føsund. Dette er jo første episoden som er filmet av Alexander Føsund. Ja, han som filmet Noscope. Han som filmet Noscope. Og du ser jo det på bildet, at det er mye bedre bildekvalitet. Ja. Det er mye bedre kamera også. Fargekorrigert og alt mulig. Her bruker han et Canon, tror jeg, speileflex-kamera. Ja. Den er grei, vet du. Grei deg, jo. Hvem var det? Vet du faen? Ja, den er morsom. Den ja, det er artig. Ja, jeg venter her hvis du skal inn en tur. Samler ikke du på tegneserier? Var det exposition time? Ja, dramatikk, flashback. Nei, nå er det ikke noe dramatikk! Og fun fact, oi, det var en kult bild å stoppe på. Det er du som er faren. Det er jeg som spiller faren. Det er ikke jeg som er faren, men det er jeg som spiller, faren. Jeg liker stemme, veldig godt stemmen din. Nei, nå er det på tide at... Her skal vi kommunisere på veldig kort tid. At han har problemer med faren sin. Ja. Og at faren hans reiv opp vangsgutene. Bladet hans. Hvorfor er det akkurat vangsgutene? Det var ikke planlagt. Nei. Men jeg gikk på butikken for å kjøpe en tegneserie. Og det skulle være noe gammelt. Det skulle være noe litt sånn sjeldent. Og da så det ut som det som var mest det. Ja, ok. Men det morsomme med vangsgutene, det var at det ble skrevet av en person som mente at tegneserier på 60-tallet var for rebelske. Så du kan se for deg hvor tamt vangskuttene var. Ja. Det var ganske tamt. Det tror jeg på. Ja, for det her er filmet rett før jul, kan det stemme? Ja, noen uker før jul. Ja. Det er jo de alle fire siste episodene, er jo det. Ja, de er kanskje det. De er filmet veldig, veldig samtidig. Ja. For en av de er filmet samme helgen som Skyrim kom ut. Oi. For det tror jeg, for jeg mener å huske at jeg hadde veldig litt lyst til å filme. Ja, ok. Jeg hadde lyst til å sitte hjemme og spille Skyrim. Ikke i dag. Dette her er kanskje favorittdelen min av nesten hele Roomies. Jeg synes den er litt morsom. Ja. At dere bare sitter der. Jeg liker også at jeg er sur og Ole er sånn, blir ja. Liksom, ja, koselig. Og... Ja, koselig. Og det er da Bente som spiller Mia. Ikke min kjæreste. Nei. Men venninne. Nå er det en venninne nå, skal vi ja, sies. Ja, absolutt. Vi var og grillet forrige helg. Så Bente er koselig. Og så har vi en post-credits. Her. Jeg er glad i deg, ja. Koselig, vet du. Den husker jeg faktisk ikke. Ikke? Nei. Neste lurer på noen som har sett den. Ha. Så, men jeg kan jo komme litt mer tilbake til Mia etterpå. Ja. Men greia var at jeg er alltid våken. Jeg sover jo ikke, fordi jeg er høy på energidrikker. Og hun sover jo konstant. Ja. Men det går an å tolke det litt ekkelt. At jeg bare har finnet en jente som sov, og så bestemte meg for at det var kjæresten min. Ja. Det var ikke det som var planen. Ideen er at hun er våken noen ganger, og vi var sammen. Men hver gang vi var sammen, så sovna hun. Ja, ok. Så det var ikke meningen at det skulle være creepy. Ja, for jeg tenkte ikke over det. Nei. Og jeg har en tendens til å ta sånne ting. Ja, for jeg har vært litt sånn bekymret for det etterpå. Sånn der, jeg håper ikke folk tolker det her som et ikke liksom consenting relationship. Nei. Så, men det er det, ja. Det er, hun var våken. Jeg tror det er innenfor, altså. Jeg tror det. Jeg tror det. Så nå kommer episode 4. Ja. Det er da din favorittepisode. Ja. Før vi starter den her, så kan jeg nevne at jeg fortalte deg, husker jeg veldig godt, da jeg ble ferdig med manus til denne episoden her. Ja. Og det første du spurte om, det var, må jeg bevege meg mye? Ja. Da måtte jeg si ja. Ja, det måtte ja, så, altså, må vi filme ute blant folk? Ja. Ja. Og jeg har enda ikke tillit der for den trikkescenen. Nei, det er skjønt. Det er sånne ting jeg hater å gjøre, fortsatt gjør, alltid vil. Ja, men jeg var ikke klar over det da, at det var så ille for deg. Nei. Men du liker jo ikke å være til bry på noen måte. Nei. Sånn sett. Og det der å løpe inn ut av trikket, du ser jo folk snur seg opp opptaket. Ja. Så det ble veldig morsomt da. Det ble jo morsomt, det er jo alles favorittepisode av Roomies. Veldig fornøyd med gangen. Ja, ja, den er veldig, vi kan jo starte den. Det kan vi. Det er nok den episoden som flyter best. Ja. Selv om den ikke har noe plott i seg. Dette her er veldig bra. Kanskje det løper fantastisk. Jeg venter på bussen. Ja. Dette er hele plottet denne episoden er Bjørn og på do. Ja. Den der, ja, det likte jeg ikke. Det bildet der likte du ikke. Fordi da måtte vi måtte vente til trikken stoppet. Mm. Så måtte jeg gå inn på, så måtte jeg løpe ut igjen. Og ja. Det
Det ble litt for mye for deg, da hadde gode, altså. Ja, for det skjønte jeg ikke før liksom, vi var der. Nei. Men sånn jeg tenker da, jeg synes sånn at det er greit hvis det er et kamera der. For da skjønner folk at det er film. Jeg synes nesten det gjør det enda verre. Synes du det? For da tenker folk sånn her, åh, her kommer ref Jantelov fra Pegel. Ja. Oi, continuity i Kosekveld. Shit. Sånn der, åh, her kommer storkar og tror du kan ta så mye plass og bla bla bla, ikke sant, og sånne ting. Ja. Jeg irriterer meg og grassalt over folk som er i veien. Så jeg liker ikke å være den personen selv. Ja, nei, for der er jeg sånn, hvis jeg hadde sett det der da, og sett noen filmer av det, så hadde jeg tenkt, åh, kult at de filmer noe gøy. Ja, det kan at jeg hadde tenkt også, fordi jeg sperrer jo ikke for noen. Det var veldig viktig at jeg ikke sperrer for noen. Ja, vi fant et sted hvor ikke du gjorde det. Ja, men nei, sånne ting liker jeg ikke, altså. Nei, jeg har ikke bedt deg om å gjøre noe sånt i ettertid. Nei. Jeg skjønte at det, ikke, det liker ikke Bjørn. Nei. Jeg kan aldri dessverre. Den er veldig morsom. Ja, den er morsom. Og det er igjen, det er meg som spiller den gamle. Ja. Veldig dårlig kostyme som gammel mann. Jeg synes det er veldig bra, jeg. Synes du det? Ja. Det bildet her liker jeg veldig godt. Ja. At det er så langt unna. Det er fint. Hei, jeg må slikst inn i helvete på oss! Carl! Det kommer til å ha en veldig morsom lydeffekt. Ja, og... Kan jeg få noen? Den vil vi booste. Ja, men nå er jeg begynt. Åh! Man venter på tur, vet du. Du skal bare pisse opp, jeg. Gryta! Du vet, er det CGI-smoke, eller kokte vann? Nei, det er ekte vann. Lager du mat i drittegryta? Ja, altså... Jeg har jo skylt den. Har vi flasker? Skylt drittegryta for å lage litt suppe? Ja, det var veldig Olsen-mannen, så får jeg pisse av vann. Ja. Brukte panten på nye sterillere sist da, ja. Ja, men så bra! Hva er det nå? Nei, vent da. Er det noen dass i nærheten? Det er også veldig tøft, mann. Ja, det er... Ja, har du en tid, da? Dette er altså dette er en relaterbar episode. Mm. Alle har mått på do en gang. Absolutt. Så dette er norsk humor. På... Holdt på å si. Det er altså veldig søtt. Ja. Det er sånn at de har alle ting i lomma sine. Mm. Rubiks kube og... Så det er ikke at det er en toer. Ja. Rubiks kube. Men hvor får jeg pengene fra, du lurer på? Fordi jeg får jo ikke penger av han. Nei. Løper tilbake. Jeg tror tanken var at du bare håpet å finne en do som ikke kastet penger. Ja, ja, ok. Det er også en måte vi grillet filmen litt, fordi jeg vet ikke om det er lov å sette på i ustandskilt på en do som ikke er i ustand. Nei. Så det måtte vi bare forte oss å filme. Er det åpnet på butikken? Fortsatt? Nei, stenger dere 6 i dag, vet du. Ja, stemmer det. Hva tenker du på? Skal ha hatt noe mer dopapir? Åh! Og så har det vært sånn, endelig for drittig, så er det tomt for. Da tenker jeg, da har man sokker og t-skjort og... Nei, ja. Det er... Det endte nok bra. Veldig, veldig obvious punchline på slutten. Ja. Så det er jo den episoden folk flest sier at de liker best. Ja. Så du kan jo, hvis det er noe trøst, med tanke på hvor mye du måtte løpe på. Ja. Sånn. Løping ganger jeg ikke så mye på. Nei. Men det er mer det den offentlige, den håndte meg til i dags dato, altså. Ja. Nei, jeg skal ikke skrive deg noe mer inn i sånne scener, altså. Nei. Det kan godt filme ute blant folk, men ja. Liksom en gang man må drive og interaktere i rommet, så synes jeg det blir litt sånn. Det er derfor det irriterer meg, fordi jeg tror i teorien at jeg kunne vært veldig god på sånne der stunt-reporter-ting. Ja, men det, du var jo det når vi filmet sånne reportasjer. Ja, men da var det litt mer sånn, altså, da var vi på steder hvor det kanskje var litt mer aksept for sånne ting. Mm. Men jeg tenker sånn, jeg kunne aldri stunt av sånne andre steder, tror jeg. Nei. Så jeg tror jeg hadde gjort en god jobb, men jeg tror jeg aldri hadde fått det til å gjøre, den psykiske sperre. Men den episoden som kommer nå, ja. Den ble for innviklet, tror jeg. Jeg mistenker at den ble det. Så vi kan starte nå, så kan vi se. Vi kan se. Nei, jeg kan se hva det handler om. Det er barnetimen. Barnetimen er det, ja! Er ikke den sånn OK, forstår du? Ja? Faen, da. Kanskje. Du hacker nasa. Jeg er snart ferdig nå. Det er et veldig fint bilde. Jeg skal på barnetimen bare. Ja, det er koselig, vet du. Barnetimen? I radio, liksom? Det finnes enda. Ja, fetteren min jobber der, så jeg fikk lov å være sånn gjest. Karl er veldig flink på sånn fortellerstemme. Så hvis det går bra, så kanskje jeg får jobb. Yes! Det går bra. Her er Klare Føsund veldig bra å skifte fokus. Ja. Selv at det var jeg var i fokus, skal, men nå er dere i fokus. Skal ha, altså. Det er bra jobba, altså. Men, hva er det dere gjør for noe, egentlig? Hvordan er det råd til å bo her? Nei, Carl betalte for meg. Ja, men faen. Hvordan har Carl så mye penger, da?
Det er pensjon fra farfar. Yes. Han sponsorer altså? Nei, de vet ikke at den er død. Altså, det blir ikke med. For det er litt morsomt, fordi det endrer jo han Carl-karakteren ganske bra. Ja, men ideen min er liksom at jeg skjønner ikke at det er ulovlig. At jeg tar imot pensjonen fra en død person. Nei. Det var bare, det har ikke falt meg inn at det ikke er lov. Nei, ok. Bare sånn, ja, ja, han er død, så der får jeg pengene da. Ja, ja, det er jo en så, god tanke. Mm, og Ole er jo da arbeidsleder. Ja. Kommer du litt frem her? Og, vi har aldri sagt hva jeg jobber med. Nei, det var en av tingene som jeg hadde lyst til å ta opp i sesong 2. Ja. At du hadde lyst til å bli sånn forfatter eller noe. Du får invitere oss også da, hvis du får jobben. Ja, så kan Ole prate litt om favorittegneserien din og sånn, vet du. Det er koselig. Jubileumsutgaven. Havangskuttene. Mm. Fant det på eBay. For 800 kroner. Helt strøkent eksemplar. Men en dag så kom faren min inn og så at jeg leste det. Han ble så sint. Jeg liker så veldig godt hva han hadde gjort med håret. Ja. Sånn. Jeg husker fortsatt. Hadde du putt under magen? Bladet landet, men så ble det riktig fyller. Jeg var liksom så glad i det bladet. Fy faen! Jeg klarte det, vet du. Hoppet av flaggstangen. Jeg sa det ikke han. Og her. Dette var litt viktig for meg å få fram. Ja. At Ole fortalte den triste barndomshistorien sin. Og vi følger ikke med. Nei. Så han føler seg enda mer alene, ikke sant? Fordi han blir ikke hørt når han snakker om alt som er vanskelig og vondt. Og spesielt av vangskuttene, ikke sant? Ja. Det er noe eget. Det er noe eget. Vi har ikke skjønt hva vangskuttene betyr for Ole. Nei, det er dårlig gjort. Ja, det er ille. Faen. Ikke rart folk har det vanskeligere i verden. Nei. Hva driver med noe, Carl? Jeg prøver å koble PC-en til Dagfinn-fonden min, slik at jeg får notater til radioen. Prøvde vi å lage sånn akkmeldingene av Dagfinn, men det... Ja, vi gjorde det. Det ble det ikke noe av videre. Nei, jeg gjorde ikke det. Men det her var det som jeg tror var for forvirrende for folk. Fordi det var ikke noe Dropbox og sånn. Det var en ting det da, var det ikke det? Ja, det var kanskje en ting, men det var ikke en ting på samme måte som nå. Nei. Altså det å synke en PC-fil med en telefonfil. Ja. Det tror jeg ikke folk helt skjønte da. Kanskje ikke. Så det at, for poenget som vi kommer til da, det er jo at dere forandrer mitt eventyr før jeg framfører det på radioen. Ja. Men jeg tror ikke det at dere forandret det på PC-en gjorde at det ble forandret på min telefon. Jeg tror ikke det kom helt fram. Nei, ok. Og du kan ikke bare printe det ut? Nei, pæret i taket godt, så det funker ikke printeren. Også en sann historie fra Anker studentbolig. Når lyset ikke funket i taket, så funket heller ikke printeren. Helt sant. Ja, det... jeg velger å tro på deg, selv om det... Jeg ser ikke hvorfor du skal juge. Når det kommer opp på samme krets, kanskje? Sikkert. Skjer i kveld av dere? Jeg skal til Mia i natt. Åh, når da? Nei, 10 minutter. Burde du ikke fortere litt da? Jo. Ja, du får hilse da. Ja, hvis hun våkner. Ha det bra. Aldri sett gutten så engasjert før. Han har bare tatt halvparten av energidrinken sin dag også. Så smaker det greiene egentlig. Det var litt sånn shaky skuespill. Ja. Ja, men hvis ikke han skal ha dem, så kan vel vi ta og kjøre i oss et par. Det er koselig, vet. Hvor mye skal han drikke av det her egentlig? Nei, det er vel sånn som med øl, vel? Du tar vel 5-6 stykker før du merker noe. Her har vi blurret ut hjørnene på... Vi gir deg, ass! Her er den på maks! Jeg hører faen ingenting! Det her var ganske morsomt, husker jeg. Hva er det? Adjektivhistorie, hæ? Så er du bytter ut ordet, vet du. Ja! Hva er historien? Ta den her! Ferdig eventyr! Skal vi ta verden med substantiver, eller? Allora! Allora! Memes og greier! Ja, ja. Fy faen, vi var hippe på den tiden, ass. Absolutt. Nei, så her... Det er egentlig et veldig fint bilde, det var. Ja, det er flott. Det ser faktisk ut som det jeg hører på nå. Ja. Så, nei, jeg er litt redd for at ikke det her kom helt fram. Nei. At dere blir høye på energidrikker, derfor så lager dere adjektivhistorier fra mitt eventyr, som da fucker med eventyret på min telefon, som jeg leser høyt på barntimen. Ja. Det var plottet, men det var litt for komplisert, altså. Det var litt for innviklet. Du har en ting for Max Snekker. Ja. Jeg tuller når jeg ruller. Og videre opp til Carl. Carl har kommet til oss til studiedag. Her har vi Alexander Føssund. Ja. Kameramann. Ikke nå. Så han satt for oppgaven. Ja, det gjorde han. Ja. Var ikke dette et av de siste tingene som ble filmet i hele serien? Jo, og jeg kan nevne, vent da. Fordi... Og så fucket du opp fokusen? Ja, fordi det var ett bilde i den sekvensen her, ja. Som jeg hadde ansvar for. Og da fucket du fokusen? Da fucket jeg fokusen.
Og det ble scenen da sånn ut. Ja. Så det var da en veldig, veldig liten skjerm på det kameraet, og jeg var sikker på at fokusen traff. Hva skal da fra 1 til 10, hvor hardt irriterer det deg i dag? Jeg tror faktisk det var verre for Føsum. Ja. Siden han var kreditert som kamera. Ja, ikke sant? Ja, så, tror alle at han var noob. Ja, så derfor skjønte vi på å bruke det perspektivet der veldig lite. Ja. Vi filmet egentlig hele scenen med hans perspektiv også. Ja, ok. Men det brukte vi nesten ikke, fordi det ble sånn. Så det, det var bare det klippet der som ble med. Så hvis noen som arbeider, noen skal ansette Føsund, de som sitter og ser på den her, så fordi de sjekker hva han har gjort tidligere. Ja. Det var Carl som fucka opp. Ja, det der ikke hans skyld. Nei. Så, det er fin fokus på det bak der da, ja. På den høytaleren. Jeg må si at dette hadde jeg ikke noe med å gjøre. Nei. For den så jeg ikke før den var ferdig. Nei. Det var en gang tre spilledåser som skulle gå til Nordlys og gjøre seg promp. Alle tre så heter de Safthemse. Kjør på. Stemmen er fin. Jeg skulle også komme frem at han var veldig opptatt med noe annet. Ja. Ikke han fikk med seg hva jeg sa. På veien var det en hel over en leibærkrans som de skulle over. Og under den stjerna bodde et stort, fælt hoppeslott med øyne som kanel og nese så lang som Fagernes. Hvem er det som tripper på min skrukk, skrek Saksa. Åh, det er den minste rævsterken som skal til Winters og gjøre seg kåt. Den var så fin i flesket. Nå kommer jeg og tar deg, sa Tante. Nei, ta ikke meg. Vent litt, så kommer den store skrotnissen. Han har reimdåse. Ja vel da, sa Trude. Ja, som det var, så kom den store rododendron. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp, sa de skrevet. Nå kommer jeg og tar deg, sa Smør. Det er rukekanuken, sa rampen. Den var så grov i skrittet. Rukekanuk, er det? Jeg har to store bordvifter, og med dem skal jeg knuse både pumpel og pilt, sa kjæringa. Og så fløy den på flaska, og stakk ut fanden i ham, og så gikk den til Fretex. Stakk ut fanden i ham? Og der ble homsene så fete at de nesten ikke orket å bolle, og har ikke kringlag å ta dem, så er de der pupp. Og snipp, snapp, snute, så er eventyret ferdig. Det her så var morsommere i hodet mitt, altså, enn det ble. Ja. Adjektivisord er jo alltid morsomt, da. Ja, det er det. Her også måtte vi legge til en ekstra line, for å få fram det at, for du har jo justert ja. Volumet til maks på min iPod, eller hva det er for noe. Ja. Hvordan gikk det, Carl? Uten at den var koblet på, men så tar jeg den på, ikke sant, og så... Jeg lytter an det på. Vet du hva, jeg har skudd opp lys. Og nå kommer siste episode. Ja. Det er da kanskje den jeg er mest fornøyd med. Ja, den er fin da. Jeg synes den er litt fin. Det er da selvfølgelig julespesialen. Ja. Sesongavslutningen av Roomies. Som også ble siste episode. Ja. Så serieavslutning. Sitter han og ser på Muffins Media hjemmeside. Ja, liten, ja. Liten plugg der. Liten plugg. Her synes jeg også var hysterisk morsomt når vi filmet det. Ja. At jeg hadde egentlig boka riktig. Ja. Og så snur jeg en feil. Ja. Og så rar er jeg. Ja. Ja. Julaften. Det var det. Ja, fint lys også. Hei om Meta-Marits gravide tvillingbror, rett etter sendingen. Da har vi fått inn en akuttmelding fra Dagfinn Finn Dyrehagen. Så fin radiostemme. Ja, jeg fant et sånt der filter, som heter lo-fi eller noe sånt. Og det funket så bra på første... Er det low-pass, dette? Jeg husker ikke. Ja. Alle som har tenkt seg hjem til jul, og må være litt ekstra. Forsiktig. Men det funket veldig bra. Det var sånn teppeting på nyheten, vet du. Ja, du kunne i hvert fall prøvd å ha det litt. Det var jo litt foreshadowing der, fordi stemmen nevnte en bjørn ja. Som var på rømmen i sentrum. Klassisk. Som jo skjer på julaften. Ja. Det er fort gjort. Klassiker det, men hører på radiosendingen, og så er ikke noe farlig. Nei, så. Every time. På julaften. Ja, det har vært koselig det, vet du. Men jeg trenger noe koffe inn, jeg. Hvor er det vi har kaffekoppen, jeg? Ja, ja, skal det bli godt å komme seg hjem litt. Treffe familie og venner og eget rom og... Hva sier du, Carl? Nei, jeg skal feire med Mia i dag, ja. Yes, så det feirer jul sammen allerede, altså? Ja, altså, det blir bare oss to, da. Tenkte vi skulle feire med å gå hele veien. Oi, oi, så det er derfor du har dollar opp i en time. Du skal ta skritt i dag, altså? Ja, også litt på puppene. Ja, for å lykke... Den var jeg veldig fornøyd med. Ja, og... Da har jeg jobbet så lenge med håret. Det er det samme vitsen som går igjen i NoScope. Ja.
Den ikke egentlig så morsom, så jeg vet ikke hvorfor jeg brukte den to ganger. Men det da nok en gang du som som fucker opp håret til noen. Men det er også fordi jeg skal irritere alle, ja, på en måte. Ja, det er mer en del av en større ting. Ja. I tillegg, gutt! Det er det mye av den der, eller? Mm. Ja, det er sånn brilletui. Som dobbelt, så er det hennes briller og mine briller. Det er romantisk, gutt. Hva er klokka nå? Det er altså en liten callback-vits. En callback til P4. Har sånne traits, ja. Character traits. Jeg ikke så fornøyd med at ikke jeg, altså, det noen klipp hvor ikke jeg ser like høy på energidrikk ut som andre klipp. Nei. Jeg skulle ønske jeg var litt flinkere til det, og bare ha sånne ekstra store øyne. Faen, jeg må løpe, ja! Dere drar hjem nå begge to, eller? Ja, skal ikke du også dra? Nei, jeg drar hjem litt senere i dag, jeg vet. Ja, da... God jul, da! God jul! God jul! Den liker jeg, ja. Selv om den veldig... Ja. Å, venn da. Her må vi stoppe. Dette er da fjasbok. Ja. Her har vi Linny Sparkles. Vært på jobb, spist god middag, har mensen lite flaut. Turbogun. Har hun forandret fjasbok igjen? Jeg skyter meg. Og det er meg, Mia. Der har vi Alex. Alexander Føsund. Fikk på å holde jobben. Der er René, vet du. So I got about a couple thousand carrot plants to sell. Ja, ja, det er fint. Callback. Og til slutt ordet, jul er koselig, vet du. Så har vi nyheter, meldinger, eventer, Muffets Media. Oi, og fjasbok. Og Markus Sugeberg. Ja. Her også, oppdater Stratos. Jeg synes det var kjempegøy da jeg skrev det. Ja. Og legge inn Photoshop på et bilde. Spør om noe dumt. Tidlig ute med litt satire der også. Absolutt. Ja, ja, ja. Sosiale medier. Her spiller Ole broren sin. Ja. Det er så en liten sånn touch her som jeg fortsatt synes er litt morsom. Ja. Ja, det... Den her. At han liksom enakter emojiene sine. Så er han på Etterstad. Det er lengste vi har dratt på location. Stemmer det. Det var fordi jeg var hjemme. Og så kommer bjørnen. Jeg hadde ikke penger til å CG inn en bjørn. Nei. Det er på intervju. Og nå kommer den triste delen. For du må ha de triste ting i en julespesial. Må det. Hva er det vi har spurt pappa om? Hva er det som ikke går? Hva går ikke? Spenningen er til å ta og følge på. Han kan ikke komme hjem til jul, ikke sant? Får ikke lov til å komme hjem. Mm. Det er en fæl pappa han har. Ja, rett og slett. Egentlig ordentlig rassøl. Mm. Er det på T-banen nå? På T-banen. Mange locations denne episoden her. Ja, filmet ikke du det på vei opp til filmet? Jo, ja, jo, det tror jeg. Og så har vi en Jan Cat. Det var også veldig topical. Ja. På den tiden. At jeg har det som ringtone. Og her får jeg beskjed om at Mia har gjort det slutt. Ja. Og Ole sitter alene, med en Gorbis og en cola. Hver jul. Det er litt sånn trist på ordentlig. Ja. Det er litt sånn, gjør litt vondt. Ja, litt vemodig. Mm-hmm. Så kanskje at jeg fant den der pianoversjonen av Glad Jul. For sånn er det noen som har på jula. Ja, det er det, vet du. Ja. Det liker jeg litt at vi lingrer såpass lenge på det. Ja. Men så er det julegangen fra oss. Ja. Fra Bjørn og Karl! Ja, like. Hvis man skriver hvert vårt navn. Ja, ja. Og Ola hele tiden sitter og tenker, ikke sant? Vi har ikke følt med på hva han har sagt, og da snakker om triste ting. Men? Men vi fikk det med oss. Bang skuta nå. Viser at vi er glad igjen. Der jeg sminket meg med jord vi fant utenfor anker. Sikkert veldig nei, sunt å smøre det. Ja, det var faktisk jord, ja. Det er sånn på radio. Så er det der hvis du ikke julegaver og togbilletter og faen soldemar, så... Ok,
ikke noe sminke her nei. Produksjon. Nei, det er visst slutt nå. Klappan, litt så forsiktig. Jeg burde å legge den her før jeg dro. Så, god jul da. Men, det der husker jeg vi sleit med, fordi alle de boksene er tomme. Ja. Spoiler på hva som er i pakka. Det er også sånn jeg skulle ønske jeg hadde klart å kommunisere det litt bedre. Ja. For her skulle det komme frem at du faktisk liksom var villig til å slåss mot en bjørn for å redde min gave. Ja. Sånn at den er skidrik. En six-pack. En six-pack. Hvordan visste du det? Med tomme bokser. Vi hadde ikke fulle. Nei, jeg hadde ikke det. Så var vi studenter, så vi hadde ikke råd til å kjøpe de heller. Nei. Og den gaven til Bjørn der, den satte jeg og lagde den. Ja. Jeg kjøpte en kopp, og så tegnet jeg på. Hvor ble den koppen? Tok henne hjem? Enten så har du den, eller så har jeg den et sted. Bjørn. Jeg lurer kanskje på om jeg har den, og så fant den igjen. Jeg vet ikke hvor den er den nå. For jeg mener, husk at jeg fant den igjen, og så ja, faen har jeg fått den herfra. Ja. Vet du hva som Gorbis minner meg om? Nei, pizzafitte? Jeg hadde tenkt å si blåskjell. Det er ikke, jeg fikk ikke så lyst på Gorbis akkurat nå, men... Merker jeg fikk litt nedlyst på, ikke? Jeg merker at jeg blir litt lei meg. Du kan. Men la du bare tenke på den jenta, så får du deg litt pizzafitte. Det er perfekt. Det er en fin avslutning. Ja, that's it. That's it, that's Roomies. That's Roomies. That's 1 year of our life. Ja. Condensed down to 55 minutes with commentary track. Ja, det er vel den serien her og Noscope jeg har brukt mest tid på sånn etterarbeid. Ja. Messig. Ljuger vi litt? Ja, det var jo en plan en gang. Ja. Men det som var rart, det har jeg ikke snakket om enda. Men det var jo ingen som så Roomies da det kom. Nei. Vi fikk ikke noe views, det var kanskje sånn 100-200 per episode. Og så gikk det vel 3 år i hvert fall. Og så plutselig hadde vi... Skal vi sjekke hvor mange views vi har på Roomies nå? Ja. For det har jeg ikke opplevd før med en serie. Som var så lite populær da den kom. Men så... Episode 1 av Roomies, sett 43 000 ganger. Nei, det er ikke dårlig. Det er ikke dårlig. Så 3 år etter vi filmet Roomies, så fikk Roomies et publikum. Men det var liksom etter at vi hadde bestemt oss for ikke å lage mer. Hvor kom det fra egentlig? Det publikummet? Ja. Aner ikke. Nei. Så hvis du er en del av det publikummet som oppdaget Roomies etter 3 år, gjerne fortell hvordan det skjedde, altså. Ja, hvordan oppdaget du Roomies? Det er litt nysgjerrig. Fordi det er jo etter... For du tok jo på YouTube omtrent samtidig. Mhm. Som Roomies. Det er ikke du som har nevnt i en episode, eller? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Jeg tror det bare... Altså, vi fikk plutselig et publikum på Muffins Media. Kanskje litt sånn via... Kan det ha vært via Level Up? Det kan ha vært via Level Up. Ja. Mulig. Hm. Men en god blanding av ting jeg synes fortsatt er litt gøy, ja. Og ting jeg veldig gjerne skulle gjort annerledes. Jeg ser jo nesten bare ting som jeg liksom vil fikse når jeg ser Roomies nå. Ja. Men det er kanskje et godt tegn, jeg vet ikke. Jo. At man har blitt bedre. Men det var gøy. Det var gøy. Back in the day. Så det var, da har vi gått gjennom hele den serien. Ja. Så gjenstår det vel bare å si takk for at du så på, og på lengslutt. På lengslutt. Hvis du vil ha mer, nå skulle jeg egentlig stoppe på lengslutt da. Ja. Men jeg tenkte, hvis du vil se mer sånne tilbakeblikk på ting, så kan vi prøve å finne andre ting. Ja, det kan vi. Hvis det er av interesse. Ja. Så på lengslutt. På lengslutt.